Sanningstund. Jeg heter Karin, og jeg er 40 år. Og det her er... Jeg er Signe, som er 6 år! Ja. Hei, jeg er Mathilde, og jeg er 5. I kirka i dag så er det også noen som møter på en strand. Ja, i kirka i dag så forteller de om når Peter møtte Jesus på stranda. Etter at Jesus hadde dødd og blitt levende igjen. Da var vel Peter glad, siden da stod Jesus opp igjen. Ja, Peter var ikke bare glad, for det siste Peter hadde gjort før Jesus døde, det var at han hadde sagt noen skikkelig dumme ting om Jesus. Og derfor så tror jeg Peter gruet seg litt til å møte Jesus igjen. Hva gjorde Peter når han var lei seg? Peter visste nesten ikke hva han skulle gjøre, tror jeg. Men det var en ting Peter var veldig flink med, og som han drev med før han møtte Jesus, og det var at han fisket. Så Peter, han gjorde det som han kanskje var best på. Han dro ut for å fiske. Oi, han fisket da! Nei, han fikk ikke fisk engang. Og det var jo det Peter var aller best på, men ingen fisk hele natta. Så fikk Peter og de andre båten sett at det sto en mann på stranda. Hva sa han? Den mannen sa at de skulle kaste garnet ut på andre siden av båten. Prøv å fange på andre siden! Hæ? Prøv å fange på andre siden! På den? Fikk de fisk da? Ja, da fikk de kjempe masse fisk. Og så Peter på den mannen som sto på stranda. Og vet du hvem han så at det var? Jesus! Det var Jesus. Og vet du hva Peter ble så glad at han gjorde? Han hoppet i vannet og svømte inn til land. Så måtte de andre dra med seg båten og ta med fisken inn. Jeg fikk fisk på andre siden! Hvilken fisk er det? Det er en torsk. Er det en torsk? Ja. Jeg fikk den på andre siden. Så du det? Han var fin. Han vil gå... Skal vi grille? Ja, jeg ser i munnen. Hjelp! Og der inne hadde Jesus tent et bål. Det er han... Og disiplene kunne spise stekt fisk og stekt brød. Spiste Jesus og Peter torsk? Jesus og Peter, de spiste nok ikke torsk på stranda, men det kan vi gjøre, for vi skal lage torskenuggets. Og det er enkelt og gøy å lage, og det kan du lage enten om du er på tur, eller du kan lage det hjemme. Jenter, for å komme og grille. Nå er det mat! Vær så god! Nei, vi spiser bare med hendene når vi er på tur. Dere skulle torsk. Det er jo godt. Dette her smaker som boller. Det smakte som boller. Det er veldig mye smør og mel i det, faktisk. Peter og Jesus ble venner da. Ja, de ble venner. Jesus spurte tre ganger Peter om han var glad i han. Og tre ganger så sa Peter, ja, jeg er glad i deg. For før Jesus hadde dødd, så hadde Peter tre ganger nekta for at han kjente Jesus. Nekta, bare nekta. Han hadde sagt at han ikke kjente Jesus.
fiske og strandtur og bli venner, det er fint. Ja, det er fint. Herre Jesus Kristus. Herre Jesus Kristus. Du står her foran meg. Du står her foran meg. Du er også bak meg. Du er også bak meg. Du er på min høyre side. Du er på min høyre side. Du er på min venstre side. Du er på min venstre side. Du er over meg. Du er over meg. Du er under meg. Du er under meg. Og du er glad i meg. Og du er glad i meg. Ha det! Ha det!